God formiddag alle sammen, og jeg heter Geir Hansen, administrerende direktør I Geodata AS, og jeg har gleden av å ønske dere velkommen til Geotech 2019. Fantastisk bra at så mange har funnet veien hit I dag fra så mange forskjellige typer virksomheter, og at dere har valgt å bruke dagen her sammen med oss, og for de aller fleste av dere, også de neste to dagene, til å diskutere, lære og dele kunnskap om geografi og teknologi. Jeg stadig like mye fascinert over hvordan denne bransjen alltid tenderer til å befinne seg midt I der det skjer, når det skjer store ting rundt teknologitrender I verden. Jeg også utrolig inspirert og motivert av hvordan kart, geografi og teknologi kan brukes til å både belyse og adressere noen av de absolutt største utfordringene som verden står overfor nå. Gartner Group et av verdens største IT-analyseselskaper. Og hvert år så gir de ut en rapport som kommer med spådommer om hva de tror skal være de største teknologitrendene for året som kommer. Så når Gartner kommer med sine spådommer, så lytter norske IT-ledere. Og for 2019 så en rekke av de trendene som de snakker om utrolig sentralt for vår bransje. Gartner snakker om autonome dingser, eller autonomous things, hvor det høyoppløselige 3D-kartet helt essensielt hvis vi har tenkt å kunne klare å realisere selvkjørende biler, eller selvkjørende båter på havet, droner I lufta, eller ubemannede undervannsfartøyer under havets overflate. Gartner snakker om en trend som heter digitale tvillinger, hvor kartet I sin natur alltid har vært en virtuell representant av virkeligheten, først I papirform, deretter digitalt, og I dag så vi med den teknologien som I stand til med detaljerte høydemodeller, detaljerte bygningsinformasjonsmodeller og sanntidsdata faktisk å realisere disse detaljerte digitale tvillingene. En annen trend som Gartner snakker om noe de kaller AI-drevet systemutvikling. Og det noe vi tror kommer til å bety mye for bransjen. Det vil sette oss I stand til å utvikle løsninger som automatisk kan gjenkjenne objekter eller digitalisere objekter I flyfoto, satellittdata og andre typer kartdata og sette oss I stand til for eksempel å forutse sannsynligheten for at visse hendelser skal inntre på et visst sted. En annen ting vi snakker om smarte rom eller smarte spaces. Smart spaces, det Gartners utvidede begrep for smarte byer, smarte bygg og smarte hjem. Og vår påstand at skal man klare å realisere smarte byer I enhver form for større skala, så må det fundamenteres på et solid fundament av geografiske data. Og en siste ting som Gartner snakker om som veldig relevant for oss fordypede brukeropplevelser eller immersive experiences. Dette handler om VR, virtuell virkelighet. Det handler om MR, mixed reality eller blandet virkelighet, eller AR, augmented reality, utvidet realitet, som en måte hvor man kan da konsumere, navigere og utnytte disse detaljerte tvillingene på. Så vi tror at vi har et utrolig spennende år, noen fantastisk spennende år foran oss. Temaet for I dag bærekraft. Og jeg håper vi skal se I løpet av de neste timene noen fantastiske eksempler på hvordan da kombinasjonen av geografisk IT og noen av disse generelle IT-trendene, og hvordan de kan både belyse og adressere mange av FNs utfordringer og bærekraftsmål.